Ja, altså alle måneder drar ja. Når det gjelder fysisk aktivitet. Så det på en måte bare å begynne å gå. Man begynner å bare det. Jeg har jo en studie som jeg tror den fulgte over 20 000 mennesker med sånne treningsklokker, uh-huh. så man kunne følge med hvor mye de beveget seg, og så satte man det opp mot helsetilstand. Så så man liksom bare det, og 2 minutters fysisk aktivitet har en effekt per dag. Så det jo liksom legge inn trappene, husarbeid, alt teller ja. Da. Ja. Du skriver om sukker. Ja, det jo mitt svake punkt da. Jeg hadde jo ambisjoner hele det året jeg gjorde eksperimentet å trappe ned på sukker. Mm. Jeg klarte det kanskje litt, men med en gang jeg ble litt stresset, så har jeg veldig lyst på søtt da. Når vi snakker sukker, snakker vi da altså sukker eller karbohydrater? Da snakker vi sjokolade. Akkurat. Ja, kaker. Ja. Ja. Farin. Ja. Så, men nå har jeg faktisk, er det akkurat som jeg på en ny fase, og nå begynner jeg å mestre det mye bedre. Ja. Så jeg etter de siste 2 månedene har jeg fått mye mindre søtsug. Har kvinner mer søtsug enn menn? Det mitt inntrykk. Ja. Men faren min, han vill etter iskrem. Og det straffet seg nå, har han nettopp brekt lårhalsen fordi han sneik seg ut ja. For å kjøpe iskrem i all hemmelighet. Han burde få en iskremmaskin til jula. Altså, du kan gjøre iskrem ganske sunt. Jeg husker ikke hvem som sa det, men det var morsomt at du kan nesten spise iskrem hver dag hvis du greier å finne en måte på å søte det opp uten at det sukker eller honning. Eller, og hva bruker du da? Ja, hva skal du bruke da? Hvor langt ned kan du gå på sånn, en kunstig søtning som ikke er farlig, eller jeg vet ikke, eller naturlig søtning? Eller, ja. Hvis du greier det, så er det jo hva er det, fløte, ikke så gærent det, egg. Men så har jeg skjønt også at hvis du har ordentlig fløteis, ja. Så gir ikke den så blodsukkerstigning, for du har alt det fett i fløten, aha. som på en måte demmer opp for blodsukkerstigningen. Da. Aha. Så jeg så i hvert fall Gunhild Stordalen testet ut det. Ja. Og hun fikk ikke noe særlig blodsukkerstigning av ordentlig fløteis da. Ja, interessant. Mm. Ja, fordi den isen du kjøper i butikken nå er jo jevnt over. Altså, det er jo nesten ingen naturlige ingredienser i isen lenger. Nei. Og som jeg snakket med han der Chris van Tulliken. Ja. Og som vi snakket om smelting av is. Mm. Altså isen smelter jo faen ikke heller lenger. Nei. Så, nei, jeg spiser veldig sjeldent is, men da prøver jeg å kjøpe de litt sånn dyre. Mm. Italienske som sånn ordentlig med fløte, ja. Vil jeg tro. Ja, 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 ja. Det så forskjell. Altså, du lager hjemmelaget is, vi skal ikke bruke lang tid på det, men det har vi snakket nok om i podcasten tidligere, men det å lage hjemmelaget is, altså, først i det smaker så utrolig godt. Ja. Og så smelter det med en gang, og da skjønner du, ok, dette her er jo sånn faktisk is oppfører seg. Du ja. Må bare skynde deg og spise opp. Ja, sånn is har vi i forskerfabrikken, og vi lager det med sånn kulleblanding. Aha. Og med salt og isbiter i ytterste posa, og så har vi fløte og melk og sukker innerst og rister luften inn. Det blir fantastisk soft is. Oi. Men du må spise den fort, for den smelter jo med en gang. Det er liksom når ungene får den, så er det bare sånn at de aldri smakt bedre is. Nei, det er nettopp det. Og så er det, hadde noe en gang vært sånn at det var veldig gode, fine ingredienslister i diplomet i Sending Olsens is og det som selges på dagligvaren, så hadde ikke jeg egentlig, tror jeg, brydd meg så veldig mye. Men det er et eller annet bare den... At det, synes jeg, det ene er sånn innholdsfortegnelsen og alt skiten som er inne i isen, men bare at de selger dritt. At de selger et produkt som en gang i tiden var ordentlig is, og så selger de det der. Det er sånn, jeg vil ikke være med å kjøpe det produktet da. Nei, jeg fikk meg en ordentlig sånn, jeg har tenkt mye på det her de siste 2 årene, og dette med den ultraprosesserte maten, og tror det er veldig mye i at den er med på å ligge bak, at mange nå sliter med overvekt og kostholdsrelaterte sykdommer. Da. Ja. Mm. Men hva er det med sukker som gjør at det ikke er så lurt å få i seg sukker for å holde seg ung? Nei, poenget er at en gang du får for mye blodsukker, så er sukker veldig reaktivt og binder seg til mange forskjellige proteiner i kroppen og skader dem rett og slett. Og det måler man jo i langtidsblodsukker. Når vi måler det, er det egentlig hvor mye sukker som har bundet seg til 1 protein i blodet de siste 3 månedene eller noe sånt i snitt. Da. Mm. Og det er rett og slett derfor folk med diabetes som går mye med høyt blodsukker, de får etter hvert skade på øynene og nyrene. Og det er rett og slett at proteinene har blitt ødelagt over tid. Da. Mm. Så det oppstår masse skader. Så jeg begynte å gjøre research på det blodsukkerkapitlet. Ja. Så var det bare sånn, jeg klarte ikke å begynne å skrive om alt det, for jeg synes det var så fælt. Det er bare sånn, vi må få ned blodsukkeret, og jeg holder på å ta tak i meg selv nå. Jeg hjalp egentlig å skrive det da. Ja. Jeg gikk jo med sånn blodsukkermåler også, for å, og det er helt klart at jeg,
jeg har noe å gå på her da. Mm. Men altså, det gjelder jo ikke bare sjokolade, kaker og disse tingene her også. Vi må jo nesten ta med da frokostblandinger. Jeg vil hive inn på smoothier også, som jo også er jo fryktelig mye sukker. Ja, altså med en gang, altså bare juicer og smoothier, og at det liksom skal være så innmari sunt, det skal ikke være for mye sånn fruktsukker i det da. Mm. Og sammen med disse frokostblandingene som tilsatt sukker, men da vil jeg liksom slå heller et slag for ekte havregryn og ekte sånn kornblandinger som bare er korn og ikke noe ekstra. Mm. Det er jo kjempefine ting, kombinert med nøtter og bær. Mm. De verste produktene er disse klemmeposene, som man gir til 0-2-åringer, 0-1-åringer, eller hva, jeg vet ikke hvor lenge de er. Jeg har gått i fellene der. Alle foreldre, sikkert i denne generasjonen her, går i samme felle, virker det som nesten, og kjøper disse klemmeposene som er da frukt på, flytende frukt på pose. Ja. Og så ideen er jo helt nydelig den. Helt du skjønner hva den der gørra oppi der er, som er sånn fint pakket inn i en pakke du ikke kan se fargen på det som kommer ut av. Ja, nei, jeg må innrømme, jeg har jo gitt en sånn, noen sånne til barnebarnet mitt, jeg har. Ja, ikke sant? Det sånn, og det er jo... Det er jo, da kan du like godt nesten måtte trykke inn en sukkerbit i munnen på vedkommende. Ja, men den jeg så på innholdsfortegnelsen, det var ikke så mye sånn ordentlig frukt da. Det kommer litt an på kanskje hva de har inni der også. Men det har ikke så mye, for jeg tror de koker det jo helt ned til en sånn... Ja, så det blir veldig lett tilgjengelig. Ja, ja. Altså det er null motstand, og det er bare en sånn sirup igjen til slutt. Ja, ja. Så på en måte alt det som var av frukt er borte. Så du kan jo springe rundt en banan eller druve eller sånn. Ja. Og vitamintap og alt det der greiene her. Så. Nei, det er et stykke å gå der nå, og rydde opp disse tingene. Så jeg håper det blir tatt tak. Mm. Så skriver du om foryngende grønt.